Er dere klare? Everton og Kalle Skjeven. I Roslagens fang på den blommande der vågorna lukka mot strand og vassarna bakka og lyslaget tør det doftar imot meg ibland. Der sitter jeg ut i versjon på en benk og tittar på tjernor og mås starta mot fjerden i glitter og steng og jakt efter fødan gunås. Selv blandar jeg fredigt i kaffe med kron til han gjennom styrka og svar og lyssnar til gravstenens lockande ton som hørs fra min stugude gav. Jeg som en pojke fast farfar jeg jeg hos diggen splitter i jeg blir bare verre med åren du der land som er gjentorna spri. God dag. I like måte, jeg har så mye hendene. Ja. Det er nesten utrolig. Er ikke Svein Ingvars, så er det Alf Prøysen, og er ikke Alf Prøysen, så er det Vidar Sandvik. Ja. Og hvem? Og så er det Jamme i Simonstuen her. Ja da. Tenk å komme på han da. Ja. Strømmer inn fra særg og snappen svar. Doft av sider og sassevir i pansomar. Ja, doft av sirener og sassevin i pensjonatets sal. Nei, men vi må se han. Hvordan finner du på alt det der da? Nei, jeg har det. Jeg er veldig glad i sånne ting. Da. Ja, kan du alt i huet? Ja. Du bør ikke se det. Ikke alt i huet, men det som jeg synger, det sitter der. Det sitter der? Men det er mye. Men jeg vet ikke hvor mye det er, men... Er det noen ganger du glemmer teksten på noe, eller? Det er sjelden. Men nå bare bli, det glemmer du ikke. Nei. Så lenge jeg har det bra, og det fungerer sånn med meg selv, og publikum er til stede, og ting, så er det... Det her gir deg så mye, da. I natt jeg drømte noe som jeg aldri drømte forut. Jeg drømte meg. Du som har vært vokalist i Ole Ivars, hva synes du om Ole Ivars i dag? Jeg synes det låter bra. Ja, er du ikke enig i det? Ja, det låter bra. Det er jo fantastisk å få en ung kar inn i et gammelt blod. Det tror jeg er veldig bra. Det har man bare gått av. Disse gamle og halka. Ja, de gamle halka. Ja. Og få noe ungdom. Ja, nei, det er lurt. Det er veldig bra. Veldig bra. Altså, når det blitt, hvis du hadde fått en kvinnelig vokalist i Ole Ivars, hadde det vært noe da? Nei, det tror jeg faktisk ikke er det. Ja, for de er for gamle til for det, mener du? Ja, det var noen vært mer opptatt av henne enn å spille. Ja. Den avisen tar vel slutt en gang, som allting her på jord. Snart skal siste tonen bli fra min gitar. Kamerat, hvis du kan høre, det oss jenta du har fått. Og takk himmelen for det huset som du har. Da kommer nå, la våren komme nå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Snart står heste, hov og blåveis, langs den veien jeg må gå. Kommer nå. Nå, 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 nå
Jeg gleder meg til I kveld, for da kommer Svein Ingvars på scenen igjen. Da blir det, vet du. Tenk at han lever som han gjør. Han lever I oss, gjennom oss han. Det en ære. Det var han som bringte den fine musikken inn I hjertene våre. Samme sier jeg. Den, og den form for dansing, ja. Altså dansmusikken. Det var det føler jeg at det var Svein Ingvars som gjorde. Ja. Den formen, sving, foxtrot, ja. Dette greiene der, det tror jeg var egen, og sjøffen, det tror jeg var egen til Svein Ingvars som forbild, som startet opp ja. Den formen for danse. Ja. Kjente du typen han? Typen dans. Ja, jeg kjente den veldig godt. Du snakket ofte med han? Vi var med han på turen alene noen ganger også. Hva, sier du det? Ja da, så rundt I Norge og Sverige, helt alene med dem. Så vi kom tett inn på hverandre. Lasse, jeg gleder meg til I kveld igjen. Hyggelig. Ja. Fantastisk bra. Ha en fin festival. I like måte. Ja. Han har en stor forkjærlighet for musikken til Svein Ingvars. Det har Lasse Johansen hatt siden 60-tallet. Og han kan det her med Svein Ingvars musikken. Og nå skal han gi dere resten av denne torsdagskvelden med slager på slager på slager ifra Svein Ingvars. Skal vi gi en stor applaus? Vær så god, Lasse Johansen og Benne. Ja, takk for det, Berge. 62, alla sömmar flyttes bort, så började med när vi var med, när vi gjorde allt om en dans, för små flickor lätt I trans, I solen av det, I solen av det. Att få träffas och att minnas efter alla dessa år, det härligt, och jag minns en sån I år. I dag